ferdig med en tøff trappeøkt. Og trappeøkt jo god styrketrening. Bra igjen for snert og for både hurtighet og styrke i muskulaturen. Og etter at dette klippet er sinne har gått verden rundt, så føler jeg meg ganske dårlig i trappa, som også kommer til å se her på videoen, dessverre.